Hei, og velkommen til Skrem deg bort. Jeg heter Hilde Kristina, og de siste ukene så har jeg hatt stemme lik en hes gås. Og som dere sikkert kan høre, så ikke stemmen min helt der jeg vil den skal være enda. Men jeg håper dere kan tilgi meg og ignorere stemmen min så godt det mulig i en podcast i denne episoden. Og så håper jeg stemmen min tilbake til normalen i neste episode. I denne episoden så har jeg samlet noen korte, skremmende historier fra virkeligheten. Dette historier jeg har hentet fra Reddit, og som jeg synes var perfekt skremmende, så jeg håper dere også vil like dem. Så la oss kaste oss ut i denne episodens skremmende historier, og skremme oss bort sammen. Jeg forteller alltid denne historien som en advarende historie som faktisk har skjedd meg. Spesielt med tanke på alle de skremmende og hjerteskjærende nye historiene der ute, om jenter som setter seg inn i en taxi eller en Uber, og aldri blir sett igjen. Jeg går på universitetet, en av de største partyskolene, med en hel gate full av barer. Min daværende kjæreste, nå forlovede, hadde dratt tilbake til hjembyen sin for et helgebesøk, så jeg bestemte meg for å gå ut med noen venner. Du kan sikkert tenke deg hvor dette ender. Jeg hadde drukket litt for mye og var på kanten av et blackout. Jeg ville ikke være en byrde for vennene mine resten av kvelden, så jeg fortalte dem at jeg ville ta en Uber hjem. De spurte om de skulle følge med meg hjem, men jeg ønsket å ringe kjæresten min da jeg kom hjem og å ha senga mi helt for meg selv, så jeg sa det var ok at jeg dro hjem alene. Jeg tok riktignok screenshot av navnet og informasjonen til sjåføren min på Uber-appen og sendte den til vennene mine. Da bilen var i ferd med å møte opp, klemte jeg vennene mine og gikk ut døren. Som jeg sa tidligere, så går jeg på en stor partyskole, med en masse barer i et område, så hele gaten var full av Uber-biler fra omtrent klokka 11 om kvelden til klokka 3 om natten. Det var også en annen bar rett ved, så det var en haug av dem. Og ja, jeg skikkelig dritings, og jeg vet ikke engang i edru tilstand hvordan en Toyota Yaris ser ut. Så mens jeg leter etter bilen, så ruller en mann ned vinduet på bilen sin og spør om jeg venter på en Uber. Jeg sa ja, og han sa til meg at han ikke var min Uber, men hvis jeg kansellerte turen jeg allerede hadde bestilt og aksepterte hans, så kunne han kjøre meg hjem. På dette tidspunktet hadde jeg allerede begynt å tenke på restematen jeg hadde i kjøleskapet mitt, så jeg aksepterte tilbudet hans. Jeg kansellerte turen min og aksepterte turen hans isteden. Han virket veldig hyggelig, og han var faktisk en Uber. Jeg har hørt historier om falske Uber-sjåfører, så jeg forsikret meg om at han faktisk jobbet for Uber. Han kalte meg vakker et par ganger umiddelbart, men hei. Jeg var en jente på universitetet, og det noe jeg får høre veldig ofte. Jeg husker at vi snakket om favorittbøkene våre, og jeg fortalte han at jeg studerte engelsk. Han var utrolig interessert i å høre om hvordan jeg var hjelpelærer for studenter som ønsket å lære engelsk på fritiden min. Han var en immigrant som hadde måttet lære seg å snakke engelsk, så vi snakket om hvor vanskelig det å lære et så intrikat språk, men hvor givende det når man opplever suksess. Vi var nær slutten av turen, men han svingte ikke inn til leilighetskomplekset mitt der jeg bodde. Jeg tenkte at han må ha vært distrahert av samtalen vår, så høflig påpekte jeg at han ikke hadde svingt av der han skulle, og han sa at han snart skulle ta en U-sving. I stedet tok han en lang vei tilbake til leilighetskomplekset der jeg bodde. Jeg var i et område jeg kjente til, så jeg visste i hvert fall at han kjørte i riktig retning, men jeg begynte å bli nervøs. På dette tidspunktet var klokken rundt 2:30 om natten, og det var supermørkt, og ingen var våkne, ei heller utendørs. Jeg spurte sjåføren om han kunne slippe meg av der og da, slik at jeg kunne gå tilbake til leilighetskomplekset på egen hånd, og det virket som han ble fornærmet, nærmest som han var overrasket over at jeg ikke var like oppslukt i samtalen vår som det han var.
Jeg sa på en halvspøkende måte at jeg gikk på universitetet, og turen begynte å bli dyrere enn det jeg hadde råd til. Det virket som han aksepterte denne forklaringen, og han snudde og kjørte mot leilighetskomplekset mitt igjen. Jeg var helt ærlig utrolig nervøs og fortsatt veldig, veldig full, så snart han kjørte inn i leilighetskomplekset, sa jeg «Ok, her fint, takk», og forsøkte å åpne bildøren med en gang bilen stanset. Bildøren åpnet seg riktignok ikke, så jeg forsøkte å låse opp bildøren, men fikk den fortsatt ikke opp. Han åpnet Uber-appen og markerte turen som komplett, og klikket seg deretter ut av appen igjen. Deretter spurte han meg om vi skulle dra et sted og ta en kopp kaffe. På dette tidspunktet forsøker jeg bare å ikke se like redd ut som det jeg faktisk var. Jeg sa til han at jeg var sliten, det var sent, og kaffe var det siste jeg tenkte på akkurat da. Jeg prøvde døren igjen bare for å forsikre meg om at jeg ikke bare var for full og ikke klarte å håndtere døren riktig, men fortsatt så åpnet den seg ikke. Vi kan bare sitte her og snakke til du føler deg bedre, eller så kan vi dra et sted som mer privat, sa han. Deretter spurte han om jeg bodde alene. Jeg prøvde febrilsk å lete gjennom vesken min for å finne telefonen min. Jeg ferdig med det å være høflig. Da han spurte hva jeg drev med, så sa jeg at jeg lovet at jeg skulle ringe kjæresten min med en gang jeg var trygt hjemme. Det var definitivt feil ting å si. Han ble ekstremt sint over det faktum at jeg hadde kjæreste og ikke hadde fortalt han om det. Han spurte hva kjæresten min het, hva han jobbet med og hvor han var akkurat i dette sekund. Jeg svarte han halvhjertet, og han ble bare sintere og sintere, og han krevde å få vite hvorfor en kjæreste ville være dum nok til å etterlate kjæresten sin med en annen mann. På dette tidspunktet forsøker jeg å ikke begynne å gråte, og jeg innså at telefonen min må ha falt ut av setet. Jeg forsøkte derfor å grave mellom setene, og han krevde å få vite hva jeg gjorde. Jeg ga min beste imitasjon av en genuin latter og sa at jeg hadde mistet telefonen min i bilen. Han svarte at jeg skulle slutte å grave rundt i tingene hans umiddelbart, og jeg stoppet. Jeg var ufattelig full på dette tidspunktet, og jeg prøvde å ikke kaste opp eller sovne. Jeg prøvde døren en tredje gang, og fortsatt ingenting. Han spurte igjen om jeg ville dra et sted for å drikke kaffe, og jeg svarte at nei, jeg trengte søvn, og han spurte igjen om jeg bodde alene. Jeg løy og sa at jeg hadde en romkamerat. Han spurte om romkameraten min var kjæresten min, og så ut til å bli sint igjen. Da jeg sa nei, så spurte han om jeg hadde funnet opp kjæresten min. Da jeg svarte nei på dette, så ble han enda sintere, og spurte igjen om hvorfor han ville etterlate kjæresten sin med en annen mann på denne måten. Jeg stort sett ganske god på å lese mennesker, og jeg fikk inntrykk av at denne fyren trodde han var en helt sammenlignet med kjæresten min. Så jeg løy gjennom tennene mine og fortalte han at jeg var i ferd med å gjøre det slutt med kjæresten min, og at vi ikke var spesielt seriøse uansett. Jeg sa også at han var en idiot som etterlot meg alene på denne måten. Takk hvilken som helst Gud som våket over meg der og da, men det så ut til å roe han ned, og han sa at det forandrer ting. Nok en gang spurte han meg om jeg ville dra et sted for å drikke kaffe, og denne gangen endret jeg svaret mitt til «ikke i kveld». Han spurte om nummeret mitt, og jeg ga det til han. Han ringte telefonen min for å sørge for at jeg hadde gitt han det riktige nummeret. Da han ringte, så hørte jeg telefonen min vibrere mellom bilsetet og døren, og jeg fisket den ut. Han tok telefonen fra meg, og krevde at jeg skulle vise han kjæresten min sin kontakt. Da jeg gjorde det, slettet han kontakten og smilte bredt. «Føles bra, gjør det ikke?» sa han. Jeg svarte ja. Han tastet inn sitt nummer i telefonen min og ga telefonen tilbake til meg. Jeg sa godnatt i håp om at han ville la meg slippe ut av bilen, og han sa at han ville snakke bare litt lenger. Jeg var låst inne i den bilen med han
frem til klokken 16:30 om morgenen. Jeg husker ikke engang hva vi snakket om. Han spurte om han kunne holde hånden min på et tidspunkt, og jeg svarte at jeg måtte gjøre det slutt med kjæresten min før jeg gjorde noe som helst med en annen mann. Han likte det svaret. Da han endelig slapp meg ut av bilen, så gikk jeg opp trappene til en annen bygning enn den jeg bor i, og huket meg ned i skyggene foran en eller annen random persons dør. Der satt jeg til jeg hørte at bilen kjørte av gårde, og i 10 minutter til, før jeg sprintet til leiligheten min og låste døren. Etter at jeg hadde grått på gulvet på kjøkkenet mitt en stund, så ringte jeg kjæresten min og forklarte han hva som hadde skjedd. Responsen hans var den samme jeg får hver gang jeg forteller denne historien. Rapporter den fyren til Uber. Til tross for at han ikke visste hvilken bygning jeg bodde i, så visste han fortsatt hvor jeg bodde. Jeg var livredd for å se han igjen. Jeg var livredd for å ringe en Uber, og til den dag i dag så nekter jeg å sette meg inn i en Uber alene, og jeg sørger for at jeg alltid har telefonen min i hånden når jeg setter meg inn i en bil. Jeg innser at dette kunne ha vært mye verre, og kanskje han var en bra fyr som bare ikke visste hvordan han skulle uttrykke seg, men jeg var livredd for at jeg ikke kom til å nå leiligheten min den natten. Jeg og vennene mine elsker grunge. Vi startet med Nirvana og Soundgarden, og beveget oss videre til Mudhoney og Screaming Trees. Personene som vet noe om grunge vil fortelle deg at alt startet i Seattle. Hvordan den nye sjangeren innen musikk kom fra asken av punk for å ta verden med storm. Og alt skjedde innen bare noen få kvadratkilometer. Derfor er Seattle naturlig nok som mekka for grunge bands. Og etter årevis med planlegging så pakket vi tingene våre sammen og dro på en biltur til The Emerald City. Det var slik vi endte opp på en motorvei i Wyoming. Vi er godt på vei, og vi kjører nedover veien mens vi synger til Alice in Chains-sanger, når vi plutselig ser røde og blå lys i speilet. Kameratene mine i baksetet snur seg og ser det samme som jeg gjorde. En umarkert bil med en av disse nødlysene som du kan ta av og sette på som du vil på toppen. Jeg kjører inn til siden av veien mens jeg lurer på hvor i all verden denne politibilen kom fra. Vi var på en del av motorveien som bare var en lang strekke, og du kunne se flere kilometer i hver retning rundt oss. Det faktum at vi ikke allerede hadde sett han komme, synes vi var ganske creepy. Men det er vel kanskje sånn at politiet som jobber på veien skal holde seg ut av syne, eller holder seg på de små rasteplassene langs veien med speedometeret klart. Jeg visste at jeg ikke kjørte over fartsgrensen, men jeg var fortsatt bekymret. Jeg ville løyet om jeg hadde sagt at vi ikke hadde ting i bilen som vi ikke burde ha der. Men alt var begravet i bagene våre i bagasjerommet. Mengden var heller ikke nok til at han egentlig kunne arrestere oss for det. Så jeg la førerkortet mitt klart på fanget mitt, la hendene mine på 10 og 2 som en god liten borger. Personen skrur av lysene på bilen sin og går ut av den umarkerte bilen og går mot oss langs den støvete veien. Han har på seg sivile klær, en baseballcaps, solbriller og en rutete T-skjorte. Men jeg kan tydelig se et belte med et politiskilt på. Jeg rullet ned bilruten og sier på den muntreste måten jeg kan. God ettermiddag! Kanskje virket dette smiskete, men jeg hadde ingen planer om å gi denne fyren en unnskyldning for å ødelegge kjøreturen vår. Det som følger er sannsynligvis ikke eksakt hva som ble sagt den dagen, men det er så best jeg kan huske det. God ettermiddag, hvordan kan jeg hjelpe deg? Han svarer. Førerkort og registrering. Jeg tar en hånd av bilrattet og gir han førerkortet mitt. Han studerer den nøye. Detroit, sa han endelig. Du er veldig langt hjemmefra. Hva gjør du i Wyoming?
Bare en kjøretur, sir. Vi på vei ut til Washington, rettere sagt Seattle. Hvorfor det? Spurte han. Bare fordi, antar jeg. Jeg har alltid villet se vestkysten. Bare fordi? Sa han på en hånende måte. Og jeg svarte, kanskje for å se noe av California? Jeg likte virkelig ikke hvor denne samtalen gikk hen. Han spurte om det var alkohol eller narkotika i bilen, og jeg svarte nei uten å nøle. Jeg kunne føle stålblikket hans fra bak solbrillene hans. Solbrillene hans fikk han i grunn til å virke mer som en maskin enn et menneske. Jeg må bedre komme ut av bilen, sa han. Hvorfor det? Ikke tving meg til å spørre deg igjen. Jeg så på kameratene mine i baksetet som så like bekymret ut som det jeg følte meg. Vi beveger oss sakte ut av bilen og gikk over til siden av veien. Det var da jeg for første gang fikk et godt blikk på den umarkerte bilen. Det var en gammel Dodge Truck, og jeg mener veldig gammel. Det så ut som den var i ferd med å falle sammen når som helst, og den kunne umulig gå fortere enn 60 km i timen. «Er det noe interessant ved bilen min?» spurte han. Jeg svarte nei, men jeg tenkte at avdelingen må seriøst ha vært underfinansiert. Kameraten min så på meg og ga meg et blikk som sa «Hva er greia med denne fyren?» Men jeg ristet bare på hodet for å svare «La oss bare jatte med, så vi kommer oss ut av dette raskere». Mannen sa «Jeg må se identifikasjonen til passasjerene dine». Kameratene mine svarte at de ligger i bilen, og mannen sa «Tok du ikke med deg ID-en din ut av bilen for å vise en politimann når du blir stoppet i trafikken? Er du mentalt tilbakestående?» Vi delte noen nervøse blikk mellom oss, før de gikk tilbake til bilen for å hente ID-ene. Til mitt store sjokk tok politimannen revolveren sin ut av hylsteret og pekte den mot kameratene mine. En av vennene mine snur seg, ser revolveren og fryser. Ren frykt i øynene hans. «Jeg kommer ikke til å skyte dere, men jeg trenger å beskytte meg selv bare i tilfelle du drar en pistol ut av baksetet på den bilen», sa politimannen med et smil om munnen. Jeg bestemte meg der og da for at jeg skulle skrive en formell klage mot denne politimannen. Jeg var så klart redd, men jeg var også skikkelig sint for hva slags kommune dette var og hva slags folk de lot være trafikkpoliti. Kameratene mine kommer tilbake med ID-ene sine og gir de til politimannen. Han tar dem med tilbake til bilen sin og begynner å skrive noe ned på en notatblokk. Åpenbart alt av vår personlige informasjon. Deretter begynner han å snakke med noen, men ikke på radioen som forventet. Alt han hadde var en mobiltelefon i hånden. Deretter kommer mannen igjen ut av bilen, og han går ikke engang helt bort til oss, før han bare kaster ID-en i støvet på bakken og sier «Kom dere ut av Wyoming». Deretter setter han seg inn i bilen sin igjen og kjører av gårde, mens han etterlater oss i en sky av støv. Vi begynner umiddelbart å banne og skrike om hvordan vi skal sende en formell klage med en gang vi er hjemme igjen fra turen. Vi fortsetter turen, og vi har ikke kjørt mer enn 8 mil til før røde og blå lys dukker opp i speilet mitt igjen. På dette tidspunktet får jeg panikk, og vi diskuterer hvorvidt vi skal stoppe eller forsøke å kjøre fra psykopaten, siden det ikke er sjans for at den gamle bilen hans klarer å følge etter oss. Men når vi ser nøyere etter, så er det en faktisk politibil denne gangen, og ikke bare en tilfeldig idiot. Vi kjører inn til veien og repeterer hele prosessen, bare at det ikke går på eksakt samme måte. På et eller annet tidspunkt så nevner jeg til denne politimannen som hadde på seg uniform at vi allerede hadde blitt stoppet bare 1 time eller noe sånt tidligere. Han ser forvirra ut og spør hvor vi ble stoppet, og siden jeg ikke visste navnet på noen steder i nærheten, så sa jeg at det var mindre enn 8 mil siden. Den uniformerte politimannen svarer at det er umulig, og det tar all min viljestyrke
for å ikke spørre fyren om alle politimenn i Wyoming er like inkompetente. Men så fullfører han setningen sin. Jeg er den eneste som jobber i trafikken i dag. Hvis det ikke var jeg som stoppet deg, så vet jeg virkelig ikke hvem som gjorde det. Vi beskriver fyren som tidligere stoppet oss. Forteller han hva slags bil han kjørte, fargen på bilen og til og med fargen på barten hans. Han har ingen anelse om hvem vi snakker om. Det er da det slår oss at mannen som stoppet oss, jobbet ikke som trafikkpoliti. Han var ikke engang en av dem som jobbet frivillig for å hjelpe til. Til den dag i dag har vi ingen anelse om hvem som stoppet oss, og klager til politiet i staten førte ingen steds hen. Lærdommen man kan ta fra dette er at selv om du kanskje gjør dem sinte, så spør alltid politi om å få se ID. Det er virkelig noen sanne psykopater der ute. Denne historien begynner i august 2019, da jeg var 18 år gammel. Jeg hadde nettopp fullført videregående og var i ferd med å starte mitt første semester på universitetet. Jeg delte rom i en studentbolig med en nær venn, og jeg så frem til å oppleve alle de klassiske klisjeene rundt universiteter, de opplevelsene som det virker som alle har hatt. Dessverre var min opplevelse mindre artig. De første ukene på skolen var veldig ensomme. Jeg slet med diverse problemer innen familien min, i tillegg til at jeg forsøkte å bli vant med å være langt hjemmefra. Jeg var ikke spesielt flink til å danne nye vennskap, og det endte opp med at jeg brukte mesteparten av tiden min alene. Med andre ord, det var ikke en spesielt bra tid. Jeg bestemte meg for å begynne å gå til en rådgiver på skolen, og det hjalp veldig. Da jeg snakket om hvor ensom jeg var og hvordan jeg følte meg, så foreslo rådgiveren at jeg burde delta på en event skolen holdt, for å se om det var noen klubber jeg kunne være interessert i. Det var slik jeg endte opp med å bli med i en rideklubb sammen med venninnen min jeg bodde med. Hun slet også med å møte nye mennesker, så jeg tenkte det kunne hjelpe oss begge to. Når jeg ser tilbake, så var rideklubben det eneste som holdt meg gående det semesteret. Noen av menneskene er jeg utrolig glad for at jeg har møtt, andre håper jeg at jeg aldri trenger å se igjen. I hvert fall gjelder dette en spesifikk person. La oss kalle henne K. K og jeg klikket med en gang. Hun var min rake motsetning, og var en sånn person som snakket med deg som om dere har kjent hverandre i årevis. I begynnelsen var K, jeg og romkameraten min som en trio. Vi begynte å spise sammen, vi dro på biblioteket sammen, og vi fant ut at hun bodde i samme bygning og i samme etasje som oss. Vi begynte å møtes fast annenhver dag. Etter bare noen få uker så bestemte romkameraten min seg for at hun skulle forlate skolen for å jobbe med den mentale helsen sin, og vår trio ble derfor kuttet ned til to. Og det var her omtrent trøbbelet begynte. K og jeg hadde hengt sammen i rundt to eller tre uker på dette tidspunktet. Vi var fortsatt i prosessen hvor vi var i ferd med å bli kjent med hverandre. Vi tilbrakte gjerne tid sammen hver eneste dag, men det etter at vi hadde tekstet hverandre for å legge planer. Vi var ikke enda komfortable nok til at vi besøkte hverandre uten å planlegge det på forhånd. I hvert fall var ikke jeg det, og det var derfor det var så overraskende da bare én dag etter at romkameraten min flyttet ut, så kom jeg tilbake til rommet mitt etter skolen og så at K hadde flyttet alle tingene sine inn på rommet, uten å spørre meg først. Det som er viktig å vite var at jeg hadde en annen romkamerat som het Leslie. Rommet vårt var et rom for tre. Da jeg spurte Leslie om tingene K hadde flyttet inn, så sa hun at hun antok at jeg hadde sagt det var ok. Jeg var utrolig flau. Jeg mener, dette er Leslie sitt rom også. Og jeg ville aldri ønsket å gjøre henne ukomfortabel eller tro at jeg kunne invitere akkurat hvem jeg ville
inn der vi bodde. Etter å ha snakket med henne, så sa hun at det var ok, men jeg var ikke helt sikker. Det var bare så rart at K flyttet alle tingene sine inn uten å i det hele tatt spørre meg først. Hun hadde også tatt drømmefangeren min, den som hang over sengen min, og hengt den på hennes vegg isteden. Da K kom tilbake fra skolen, virket hun glad for å bo på rommet vårt. Jeg spurte om hun hadde fått tillatelse fra de som var ansvarlige for bygningen, og hun sa at det allerede var tatt hånd om. Nå er jeg overbevist om at hun aldri fortalte noen om at hun endret rom. Selv om jeg synes det var rart, så bestemte jeg meg for at det ikke ville være det verste som kunne skjedd. Jeg mener, vi kom overens, vi var på samme lag, og vi tilbrakte jo mye tid sammen allikevel. Så hva var det verste som kunne skje? Noen uker gikk, og jeg begynte å gå tom for tålmodighet. Først var det typisk romkamerat-irritasjon, for eksempel at hun brukte tingene mine uten tillatelse, men jeg ble etter hvert klar over at hun hadde et visst temperament. Hun begynte å gråte for den minste ting, og hun var ganske så uforutsigbar. Jeg merket også at hun virkelig elsket når all oppmerksomheten var rettet mot henne. Det var veldig åpenbart at hun fant på små historier som var løgn, for eksempel løy hun om å ha gått gjennom en abort, kun for å få oppmerksomhet. Det hele var ganske så utmattende, og etter å ha gått på nåler rundt henne og tolerert løgnene hennes en stund, så toppet det hele seg. Vi hadde nettopp spist lunsj sammen i spisehallen, og vi lå på hennes seng mens vi så på TV. Jeg fikk en notifikasjon på telefonen min, og jeg innså at det var K som sendte meg en tekstmelding, til tross for at hun lå rett ved siden av meg. Hun sa at magen hennes virkelig plaget henne, og at hun ikke visste hva hun skulle gjøre. Jeg foreslo at hun kanskje bare hadde spist noe hun ikke burde, og at hun sannsynligvis ville føle seg bedre hvis hun fikk litt søvn. Men allikevel fortsatte hun å sende meg utallige meldinger den siste timen om hvor vondt hun hadde, at hun følte seg varm og hadde en skarp smerte på høyre siden av magen, i tillegg til at hun følte at hun måtte kaste opp. Jeg foreslo at vi kunne ringe helsesøster på universitetet, fordi det hørtes ut som det kunne være symptomer på blindtarmbetennelse, og hun sa ja. To sykepleiere møtte opp, og da de spurte henne hva som foregikk, så forklarte hun at hun følte seg varm, kvalm og den skarpe smerten på venstre side. Venstre side? Jeg sjekket telefonen min for tekstmeldingen hun hadde sendt meg tidligere, og jepp, hun hadde sagt til meg at det var på høyre side. Jeg himlet med øynene nå som jeg visste at det bare var nok et show for å få oppmerksomhet. Det endte opp med at hun måtte dra til sykehuset for å bli sjekket der, og hun tryglet meg om å bli med henne. Jeg var riktignok ferdig med løgnene og drama, og sa nei til dette. Hun dro derfor alene, og i løpet av de neste 5 timene hun var på akutten, så må jeg ha mottatt godt over 100 tekstmeldinger der hun tryglet meg om å dra dit. Hun sa at hun var ensom og redd. Jeg ville ikke være en del av dramaet hennes, så jeg svarte med ting som «Jeg beklager, jeg kan ikke, jeg har skole», eller «De slipper deg nok ut snart». Deretter sendte hun en tekstmelding der hun skrev «Jeg føler at folk tror jeg er en sterk person. Det er jeg ikke. Jeg var anorektisk. Jeg skadet meg selv. Jeg holdt en hagle til hodet mitt. Jeg rømte nesten hjemmefra. Jeg har hatt et jævlig kjipt liv. Så når jeg trenger en venn, så trenger jeg en venn, og det var derfor jeg var så deprimert, men ingen kom for å støtte meg fordi jeg var et vrak. Det var for mye for meg. Jeg håndterte allerede min egen mentale helse, og jeg kunne ikke håndtere nok en dag med alt dramaet hennes. Jeg gikk til rådgiveren min dagen etter og viste henne meldingene og ba om at K skulle bli flyttet ut av rommet mitt. Meldingene måtte rapporteres til skolen fordi selvskading ble nevnt, og hun ble umiddelbart flyttet ut. Jeg byttet timeplan for rideklubben slik at jeg ikke trengte å ri med henne mer. Jeg skulle ønske det var det hele, men det var det absolutt ikke.
Fra det tidspunktet så var K overalt. Hun fulgte etter meg overalt på skoleområdet hele dagen. Iblant forsøkte hun å starte samtaler med meg. Andre ganger fulgte hun bare etter meg for å overvåke meg. Hvis jeg gikk inn på toalettet, så var hun der. Hvis jeg gikk ut for å spise, så var hun der på bordet ved siden av meg. Det var tider der jeg ikke engang kunne se ut av døren på rommet mitt, for der var hun i gangen utenfor døren min og ventet. Det virket som hun ventet der for å kunne se inn kikhullet i døren. Hun sendte meg tekstmeldinger konstant, 20-30 meldinger på rad, og en stund forsøkte jeg å svare kort uten at jeg lot henne fortsette en samtale mellom oss, men senere sluttet jeg helt å svare. Jeg var redd for å gjøre henne sint siden hun åpenbart var ustabil, så jeg låste meg inne på rommet mitt og var mer isolert enn noensinne. Jeg var skikkelig miserabel. Jeg bærer nå pepperspray med meg overalt, livredd for at hun kommer til å gjøre et eller annet. Jeg husker at jeg satt på gulvet på rommet mitt og gråt på telefonen med min mor om hvordan jeg bare ville at hun skulle la meg være i fred. Skolen gjorde ingenting, og K fortsatte å følge etter meg. Likevel kom jeg meg gjennom resten av semesteret mens hun oppførte seg som skyggen min. Senere fant jeg ut at hun ble sparket ut av studentboligen, og senere ble hun suspendert fra skolen. Jeg skulle ønske jeg visste hvorfor. Nå er det nærmest som en spøk at jeg hadde en psyko-romkamerat på skolen, men det var utrolig skummelt å ha noen som følger etter deg hele dagen når du vet at de er fullstendig uforutsigbare og ikke aner hva de kan finne på. Jeg ønsker virkelig ikke dette for min verste fiende. K, du gjorde det første semesteret mitt til et komplett mareritt, og jeg håper du får den hjelpen du trenger. For noen år siden begynte jeg og en venn å bli lei av været i New England. Vi får solskinn, men kun i 3 av 52 uker. Så etter en spesielt dårlig sommer, hvor himmelen holdt seg grå, bestemte vi oss for å dra på bilferie. Vi hadde ikke planlagt noen destinasjon, vi tenkte bare så langt sør vi kunne komme, uten at vi måtte kjøpe en spansk ordbok. Etter noen dager kom vi oss helt ned til New Mexico. Vi nøt barbecue i South Carolina, spiste fersken pie i Georgia, men ingenting kunne måle seg med maten i New Mexico. Jeg trodde jeg hadde smakt virkelig god meksikansk mat hjemme, men jeg innså at jeg hadde spist løgner. Det viser seg at desto nærmere du kommer grensen til Mexico, desto bedre meksikansk mat. Meksikansk mat handler ikke alt om krydder heller, det er selvfølgelig en stor del av det, men etter å ha opplevd fruktig salsa fra ananas og smaken av chili, var vi så sjarmerte av New Mexico at isteden for å kjøre videre til Arizona som vi først planla, så bestemte vi oss for å se litt mer av staten før vi dro videre. Dette betydde at vi kjørte nedover støvete veier og besøkte små cowboybyer. Og på et tidspunkt er vi flere hundrevis av mil fra noen by. Vi begynner å bli ganske slitne, og fordi jeg kjører og det kan være desorienterende og farlig å kjøre når man er sliten, så bestemte vi oss for å finne et eller annet sted vi kunne parkere for å få oss litt søvn. Problemet er bare å finne et sted der det var trygt å stoppe. Det viser seg at New Mexico har snøkledte fjell og grønne skoger, og det var i en av disse områdene blant flere høye furutrær at vi fant en rasteplass. Det tok en stund, men vi fant et ok sted å parkere, skrudde av motoren og fant frem soveposene våre. Det er varmt i New Mexico, og det holder seg varmt godt inn i natten, så jeg etterlot en liten sprekk i vinduet for mygg, slik at frisk luft kunne komme inn. Det var ganske så koselig å sovne til lyden av gresshopper og de andre naturlydene rundt oss. Men det var da jeg hørte en lyd som skilte seg ut. Det var lyden av dempede menneskestemmer.
Øynene mine åpnet, og i mørket lå jeg og febrilsk forsøkte å høre hva disse stemmene sa, men jeg klarte ikke å høre spesifikt hva som ble sagt. Jeg visste bare at det i hvert fall var to mennesker som snakket med hverandre med dempede stemmer. Dette er et stort rødt flagg for meg. Iblant møter du på mennesker som går forbi bilen din når du prøver å sove, enten om det er i byen eller i ødemarken. Som regel snakker disse menneskene høyt, hvilket som regel betyr at dette er fulle mennesker som er på vei hjem eller som har gått seg bort. Dette kan være et eget rødt flagg for fare, men ikke så mye som faktisk dempede stemmer. Hvisking betyr at en person ikke ønsker å bli hørt. Vi var i en stat der det var nærmest umulig å bære våpen lovlig. Men vi kom aldri til å kjøre ned i dype sør uten noen form for beskyttelse. Ikke så mye fra menneskene, for menneskene i sør er som regel overveldende positive. Men du kan ikke diskutere med en bjørn. Så vi stoppet ved den første våpenbutikken vi fant i West Virginia for å kjøpe noe vi kunne ta med oss videre. Jeg åpner dashbordet og tok revolveren vi hadde kjøpt ut, før jeg lente meg over til kameraten min og ristet han våken. Hvor mange er klokka? Stemmen hans var en typisk trøtt stemme fra en som nærmest ikke hadde våknet enda, mens min stemme var anspent. Det er noen utenfor, sa jeg. Vi hadde diskutert frem og tilbake hva vi skulle gjøre dersom noen forsøkte å rane eller kidnappe oss. Og denne nærmest morbide hjernetrimmen hadde med ett blitt virkelighet. Vi bestemte oss for å gå ut og konfrontere hvem nå enn det var som var der ute, i håp om at de ville bli redde eller løpe vekk dersom de visste at vi bar våpen. Jeg håpet det bare ville være noen ungdommer som hang rundt og drakk, men det er alltid bedre å være føre var. Så vi går ut, og jeg har en lommelykt i den ene hånden og revolveren i den andre, men vi ser ingenting. Vi hørte ingen stemmer etter at vi gikk ut av bilen, og jeg håper på at de har beveget seg videre. Men igjen, det er bedre å vite hva som er der ute. Kameraten min roper «Hei, er det noen der?» ut i mørket. Vi gir det omtrent ett minutt, og ingen svarer. Men det betyr ikke at vi føler oss trygge, så vi begynner å gå mellom trærne mens vi forsøker å finne de som hvisket. Jeg forventer å finne en håndfull kjeltringer som er i ferd med å rane oss og ta fra oss bilen vår, men det vi fant var mye, mye verre. Det første vi la merke til var lukten. Jo nærmere og jo lengre vi gikk inn blant trærne, desto sterkere ble den søte og kvalmende lukten av varm søppel. Ingen av oss hadde luktet noe lignende noensinne tidligere i vårt liv, så vi hadde ingenting å sammenligne lukten med, og vi gjenkjente den heller ikke. Så vi skyggen på bakken. Det var en åpning i skogbunnen. Deretter så vi spadene, deretter plastikkarkene, dekket av en brunrød væske. Fluer svermet rundt hullet i bakken. Lyden var så høy at jeg nesten ikke kunne høre min egen stemme, da en lyd av frykt tvang seg ut av munnen min. På bunnen av dette hullet i bakken lå et dødt menneske. Bare at det nærmest ikke var gjenkjennelig som et menneske lenger. Det hadde blitt så kraftig forslått at det så ut som et monster. Som en grusom imitasjon av menneskekroppen. Ansiktet var ekstremt hovent og fullt av blod. Øynene hadde hovnet igjen og var blå. Leppene så forslåtte ut, og væske så ut til å ha rent ned hake og hals. Vi løp, kom oss inn i bilen og kjørte derfra så fort vi bare kunne. De neste minuttene var sannsynligvis de mest skremmende minuttene jeg noensinne har opplevd. Jeg forventet å se lysene fra en annen bil på veien bli større og større idet de kom nærmere. At vi ville bli jaktet på for å sørge for å bringe oss til taushet for alltid. Men ingenting skjedde.
Adrenalin gjorde oss så gira at vi kjørte hele natten til vi kom til neste by. Så snart vi kom frem, kontaktet vi det lokale politiet. Vi ble ikke i området lenge, så naturlig nok hørte vi ikke fra politiet etterpå om hva som hadde skjedd med personen, eller om de fant de som var i prosessen med å begrave dem. Men jeg tenker ofte på denne hendelsen, og hva i all verden den personen kunne ha gjort for å fortjene å dø på den måten. Takk for at du hørte på denne episoden av Skrem deg bort. Nå kjenner jeg at stemmen min igjen er på vei bort, men jeg håper dere har en kjempefin uke, og som alltid, hvis du har en historie eller et emne du vil jeg skal dekke, så kan du sende meg mail på skremdegbort@gmail.com. God natt eller god morgen. Vi snakkes snart.